Ja, god kveld. God kveld. Helvete, er det kun Hokksund som er god kveld? Her, ja, ok. Hakke harar, jeg liker det. Sett dere ned. Faen, jeg elsker det. Første rad, og dere kommer sent. Helvete. Som å rekke opp en hand i en gangbang. Åh, hva jeg gleder meg. Faen, jeg elsker å være her. John D. Det er jo legendarisk. Og så på en fredag, dere, hæ? Jeg tenker, her kunne de ha boket noe med litt mer fart i. Men jeg på 7, så det greit. Faen, stresset som faen fordi at det filmes, men hvem bryr seg egentlig? Det er ikke nøye. Det er kilobytes. Blir det revet, så sletter vi det. Og da jeg sa til fruen min når vi filmet oss selv når vi knullet. Ingen trenger å se da. Men det ligger ute. Det skal vi komme tilbake til. Åh. Stresset som faen. Show. Huskjøp. Vi har kjøpt vårt første hus. Hæ? Ja. Helvete. Det er jo råstas. Jeg er 30 år. Det er sikkert mange her som tenker. Ja, det er jo på tide. Men for dere som kjenner meg, for dere som vet hvem jeg er, så hvis noen hadde sagt til dere for 2 år siden at om 2 år så kjøper han Kevins hus, så hadde jo du suttet hva noe enn du drakk i halsen. Du hadde jo klikket. Dette er jo det er for absurd. Og det er absurd. At jeg har fått med et hus, men det er jo fordi at jeg har en kjæreste med orden på livet, og så har hun en mamma med masse penger. Det er ikke jeg. Det er ikke mamma heller, da, men det... Og hun la ikke igjen så jævla mye. Jeg fikk Garmin-klokka. Den gikk sunn. Det var ikke noe garanti på. Så det var det minnet. Nei, men vi har kjøpt oss hus. Vi kjøpt oss et lite sølvkrerede ute i utkanten av Bodø by. Ja, det er råflott. Vi satt i et kontraktsmøte. Jeg kjøpt huset av en kompis av meg. Og vi satt i det kontraktsmøtet, og så sier han, du, Kevin, jeg må bare si deg at jeg har sett et par sølvkre. Jeg bare, hæ? Ja, jeg har sett et par sølvkre i huset. Et par? Ja, et par. Ja, var de to? Var de lag? Spurte du de, eller hvordan? Han bare, nei. Men ja, det er et par. Og jeg bare, ja, men tok du de? Fjernet du de? Han bare, nei, æsj, det er jo sølvkre. Så jeg bare, du lot de gå. Han bare, ja, hva er det verste som kan skje? Jo, det verste som kan skje er jo at de knuller, og de blir flere. Og så har vi et problem. Han bare, nei, det var, jeg har ikke sett så mye siden da. Og 2 sølvkre med revhullet. I det sekundet jeg satt nøkkelen i ytterdøra, så hørte jeg at det foregikk noe baksiden der. De stod klare og ønsket oss velkommen. De var et korps der med sølvkre. Og de bare, hei, hei, er dere bare snye mamma og pappa? Sånn her funket alarmsentralen. Det var de som ga meg koden. Og kjæringen min klikket jo, sant? Hun var jo forbannet, hun var leise, hun liker ikke insekter, jeg ser den. Hun var sånn, helvete, det er sølvkre overalt, hva skal vi gjøre? Og jeg prøvde å demontere situasjonen. Jeg var sånn, her, baby, Du må se på glasset halvfullt. Det er våre sølvkre. Du har jo bestandig elsket husdyr. Og det er jo... Men det er det du får, ikke sant? Med meg på laget, ikke sant? Når vi satt og søkte huslån, så sa han bankduden. Han Jarle, en herlig mann. Jeg elsker han Jarle. Og han sa til kjæringen min, så sa han, det her har vært så mye enklere hvis du ikke hadde med deg han der. Og jeg var sånn, hei, dude, fuck noe for meg. Og hun bare, fortell mer. Vi har, og ikke for å skryte for dere som er fra Østfold her, men vi har innlagt vann. Vi har det. Det er innlagt vann, vi har et bad. Ja, det er råflott. Der ligger det flis. Til 1500 kroner kvadraten, kunne han fortelle meg. 1500 kroner kvadrat. Og han har gjort arbeidet selv.
Och fyren skulle ha suttit i en mental rullestol i vart fall. Och det är fan mig, första gången jag gick i duschen och jag ser bara att vattnet försvinner ut över golvet när jag står och duschar. Såpa in det här deilige virket. Och jag öppnar dörren och bara ropar till vattnet. Jag skönner inte varför jag gjorde det, men hur fan har du tänkt det här? Och vattnet är sån här, inte i sluken i alla fall. Sluken är det högaste punkten på hela badet mitt. Det är så jävligt högt. Jag skallar i sluken när jag kommer in på badet. Sluken är i andra etagen. Det är helt jävligt. Och kärringen igen klickade och jag var sån här, ja men det var ju smugg. Och hon bara, det där funkar inte. Men, ja. Vet fan, det är... Jag är utdannad tömrare. Det är därför jag... Jag är utan att tömra, jobbar som där i 5 år och så fann jag ut att arbete, det är inte för mig. Och så började jag göra stand-up och så visste jag att det var inte guld för ekonomin nödvändigtvis. Men det var en, fan vad var det? Nu bara det sista året, sant? Att vi kom oss in i hus och sista ett och ett halvt år har varit helt sinnssykt för kärligheten. Vi har förlovat oss nyligen. Ja, och det, ja, för jag vet inte vad det betyder. Jag vet inte vad det innebär. Jag har ingen peiling, men jag vet att det betyder något för henne. För att jag gick ner på knä och hon var sån här, vad gör du? Jag bara, jag lurar på om du vill gifta mig med. Och hon bara, okej. Och så var det väldigt rart, för jag bara, vad gör vi nu? Och hon bara, jag vet inte. Och så måtte jag skynda mig ner över hit. Och så sa jag, och så hon bara, ja men har du en ring till mig? Jag bara, du bitch, jag vet hur jävlig kräsen du är. Jag vill inte köpa en ring för du är med och plockar och pekar, sant? Och så sa jag, och i tillägg så är jag lite black, så jag måste göra det show i Oslo och så ser vi efterpå dag, så köper vi. Om man tänker på hur många gratisbiljetter jag har gett ut idag så blir den ringen, det blir coola kork. Men det blir våres coola kork. Det har skjedd mye, faen meg. Ikke bare hus, ikke kjærlighet, men også tatt tak i det her. Tempelet og en kropp begynte å adressere der. Og det som er greia da, det er at jeg kom til et punkt der jeg var sånn her, jeg var såpass overvektig at det begynte å gå ut over hverdagen min. Men problemet med det var at jeg har unnskyldninger, sant? Unnskyldningen min var at jeg har vært tjukkere. Ja, det er det som er så farlig. Det er at vi lever jo på unnskyldninger. Det er det vi gjør. Vi står opp på morgenen, så lager vi unnskyldninger for å ikke få på jobb, eller for å ikke slutte å ruse oss, eller for å ikke slutte å spise. Og mi var, jeg har vært større. Det tyngste jeg har veid med, det er 150 kilo. Tenk på det. 150? Du kan ikke gå rundt og være 150 kilo. Er du 150, så er du et kjøretøy. Du er da, du er en moped. Du kan ikke gå rundt og være noe som noen må ha et sertifikat for å ha noe med å gjøre. Det styggeste en jente har sagt til meg, det var på puben på Halsa i Meløy der jeg kommer ifra. Hun sa til meg, sorry, jeg har ikke trøkkførerbevis. Og vi var i lag i 4 år. Hun var en fantastisk jente, og hun hadde helt rett. Men jeg var 150, og det er sånn her... Nå for 1,5 år siden, jeg var sånn 120-ish, og det var sånn, yes, det går bra, jeg har vært større. Ja, ja, men det går ikke bra. Fordi at kroppen sender jo masse faresignal. Det er det som er så artig med kroppen bare, så at hvis du mishandler din egen kropp med alkohol, narkotika, eller mat, eller hva noe enn det er, så vil kroppen sende subtile små hint for at du kan du fuck off med det du gjør. Og så er det opp til oss om vi skal tolke de hintene. Jeg kom til det punktet der, jeg greide ikke å knyte mine egne sko. Jeg rakk der, sant? For dere som er tjukke i rommet, dere vet at når vi skal gå ned og knyte skoene, så har vi et visst antall sekunder på oss før vi må opp og hente oksygen igjen, sant? Og det er sant, det er ikke kødd. Vi kveles når vi knyter sko. Så hvis du ser en feit jævel som knyter skoene sine, så gi den mannen klapp på skuldra, og så heier han frem. Håp at han rakk det. Og jeg kom til det punktet at jeg rakk det, faen ikke. Jeg rakk ikke. Og tror dere jeg tenkte at jeg må gå ned i vekt? Nei, jeg var sånn her. Jeg må faen meg borrelås. Nå er du faen meg på toppen av sosiale rangstigen når du raser inn på en skobutikk og bare, hei, jeg digger de skoene her, har du de voksen? Og dama bare, nei, du er på polarnopyret.
ta med deg hvem noen som har ansvaret for det I kommunen, og så får dere på hjelpemiddelsentralen. Jeg har funnet navlelo under min egen forhud. Hvordan går det an, spør du? Jo, jeg glad du spør, fordi at når jeg da lå fullsjuk dagen der på, naken I min egen sofa og I min egen skam, så kunne jeg, hvis månen var stilt riktig, så hadde jeg den månedlige ereksjonen min, og hvis jeg traff, så kunne jeg treffe min egen navel med den. Og jeg skal være den første til å innrømme til dere, jeg stresser ikke med å få den ut av navelen, ass. Dere tynne jævla skjønner jeg ikke. Det faktisk, det undervurdert. Men det sikkert mange av dere som å, herregud, det flaueste må være å bli tatt i mens du onanerer. Nei, nei, prøv å bli tatt på fersken I å pule din egen navel. Den kan du ikke bortforklare. Du er rask, du er tidlig ute og skal på et fly, og så setter du deg ned I setet ditt, og du bare sitter og nyter det faktum at du var første mann på. Og så kommer det en feit jævel, en drittjukk fyr, eller dame. Dame kan jo også være feit. Dere inkludert. Slapp av. Et feit menneske, uavhengig av kjønn, kommer ombord I flyet, og du ser på den personen ifra setet ditt, og så tenker du, satan også! Hvis det mennesket skal sette på siden av meg. Jeg var han fyren. Jeg var så feit at folk ble forbannet hvis jeg skulle sette på siden av dem. Og jeg skjønte det ikke selv, men underbevisst så visste jeg det. Fordi at hvis jeg kjedet meg en dag, og jeg kom ombord I flyet, av og til så late jeg som at jeg skulle sette. Så når jeg gikk forbi han fyren som hadde det blikket her, så var jeg bare, du unnskyld, jeg skal inn her og... Nei, det bare tullet. Ha en fin tur. Ok. Mest av mobilen på flyet. Det er et helvete. Tjukke folk. Mest av mobilen. Han ligger der 40 centimeter I luftlinja I fremme. Han ligger og jeper hvis penger. Sånn. Tror dere det rekker den mobilen? Ikke faen. Det går, men det mekanisk umulig for meg å få tak I den mobilen. Og så setter vi en sånn veltrent hestkuk på siden av meg. Med en sånn der frustrerende bra hårvaks. Litt sånn som du. Med en sånn dømmende blikk. Reis I skjorta. Reis I dress gjerne, for det er behagelig. Jeg føler meg fresh, og jeg lander, og jeg good to go, liksom. Ja, fuck off. Det ikke behagelig. Behagelig, det å bli sugt. Mens du spiser. Og han ser på siden min. Han får jo med seg at jeg mest av mobilen, og han bare, du, skal jeg plukke inn opp for deg, eller? Og jeg jo... Nei, jeg kjøper ny. Vil du ikke gi han gleden? For han fortjener det ikke. Men jeg gjorde en gig som fikk meg til å endre litt syn, og jeg gjorde også det dumme valget at jeg overtalte kjæringen min på denne tiden, når det var på mitt største. Så pratet jeg med eksen min, så sa jeg, du, I kveld skal vi pule. Og hun ba, jeg glad du sier fra, godt I forveien. Jeg ba, det ren høflighet. Men, og så sa jeg, men jeg vil også filme det. Og hun ba, hva for da? Og så forklarte jeg at det har jeg lest I en artikkel. Hvis dere mangler krydder I sekslivet deres, ta så film dere selv når dere har sex. Det lite som jeg så pirrende som har sett I armene på sine kjære og bare se dere selv. Hate action på TV-en. Løgn! Fette løgn! Løgn! Løgn ifra første jævla setting. Det det mest lugubre jeg har lest I mitt liv. Helvete, de som skrev den artikkelen burde faen meg dø. Det det villeste jeg har gjort I mitt liv. Jeg har filmet meg selv mens jeg knullet. Og jeg var 1,50. 150, sant? Eksen min var 55 kilo. Ja. Og 1,67 høy. Hun var jo bare en liten nula, sant? Kameraet var der, hun var der, jeg var her. Det så ikke ut som sex. Ikke det hele tatt. Det så ut som jeg prøvde å få plass til hun I navlen min. Der jeg hang bak henne. Jeg har ikke rett til kroppsholdningen heller. Bare. Det var ikke nytelse I de øynene der. Øynene hennes sa til linsa, hvem noe enn som sitter på andre siden og strimer det her, hjelp meg!
Det var jo ikke en sexvideo, det var jo en klemmeløkka fanget på film. Jeg gjorde også en fjor, så gjorde jeg en gig jeg var blitt boket til for 4 år siden. Dommeste jeg har gjort. Det overgikk sexvideoen. I fjor sommer så gjorde jeg en bursdagsfest utenfor Hønefast. Og for 4 år siden så hadde hun kjæringen sendt meg en melding på Facebook, og så sa hun: «Hei, gubben min er kjempefan av det. Han er sykt fan. Og om 3 år så blir han 40. Vil du komme og gjøre stand-up i bursdagen hans? Du får 10.000 kroner.» Og jeg bare: «Ja! 10.000 kroner på den tiden, det var det sykeste jeg har hørt. Jeg har aldri sett 10.000 kroner i mitt liv. Jeg har hørt om 10.000, men jeg har aldri sett tallet.» Så jeg bare: «Selvfølgelig gjør det da.» Og hun bare: «Ja, kan vi betale det nå, for jeg har penger nå.» Og jeg bare: «Selvfølgelig.» Jeg setter dem på en høyrentekonto, og så ser vi i lag hva det er bidd når vi gjør giggen. Hun overførte 10.000 til meg, og så sa hun: «Vil du jeg skal bestille flybilletter til det?» Og jeg bare: «Nei, vet du hva? For 10.000 så gjør jeg det selv.» Og på denne tiden så var jeg en aktiv, veldig aktiv bruker av amfetamin, så de 10.000 kom jo jævlig godt med. Og jeg tenkte: «Jeg lever ikke om 3 år. Det blir ikke mitt problem.» Men så skjedde jo ting. Ting forandret seg. Så gikk det jo 3 år. Og så fikk jeg plutselig en melding på Facebook: «Ja, vi er fette klar til helga. Er du klar?» Og jeg bare: «Hvem faen er du?» Og hun bare blad lenger opp i samtalen, så blir du å skjønne. Og jeg bladde opp i samtalen mens jeg skrek. Det var ekte tårer der. Og så ser jeg meldingen jeg har sendt: «Jeg bestiller flybillettene selv. Nå var det 2 dager igjen til show. Utenfor Hønefoss.» Jeg bare: «Hvordan gjør jeg det her en gang?» Og jeg måtte inn og bestille. Jeg var kontraktsfestet til den jobben her. Og så jeg reist nedover 7.500 kroner senere, og jeg kom til Hønefoss, og der ble jeg hentet på togperrongen i en Hummer limo. Og for dere som kjenner meg, for dere som vet hvem jeg er, dere skjønner at dette er langt utenfor mitt image. Jeg kregde ut tvert i det sekundet jeg så den Hummeren. Og Hummeren hadde de fylt med norske rednecks. Og ikke bare folk som går med Volvo caps og har dobbeltnavn. Nei, nei, ekte norske rednecks. Folk som er meg i TV-serien var til stede i bilen. Og jeg måtte være med de ut til et jævla samfunnshus utenfor Hønefoss som jeg tror de har brøttet seg inn i. Og der må jeg gjøre stand-up, for det er helvetes gjenge, og det går jo så til faen som det må. Og jeg skjønner at det her er krise, det er dritdårlig stemning, jeg har fornærmet hele salen, og jeg har ingen måte å komme bort derifra, fordi at i kontrakten står det at jeg skal overnatte hos bursdagsbarnet. Så jeg må henge der, og jeg sitter og drikker om kapp med en tannløs jævel som kan fortelle meg at, og det her er ikke kødd, han sa til meg mens vi satt og drakk, så sier han: «Foreldrene mine er søsken.» Og jeg bare: «Hæ?» Og han bare: «Ja, jeg får ikke noe hjelp, jeg.» Og jeg bare: «Hva svarer du på noe sånn?» Jeg bare, cheaperen. Og så i neste setning så måler han meg opp med øynene sine, og så sier han: «Du ser usunn ut.» Jeg bare: «Hva du mener?» Han bare: «Nei, du ser usunn ut.» Jeg bare: «Er det vekta mi?» Du tenker på han, ja. Og jeg bare, og så innså jeg at jeg setter opp mottar kritikk for mitt utseende av en fyr som kan kalle sin egen pappa for onkel. Det er dit jeg kommer i karrieren min. Og da når jeg kom hjem, da var det fuckings, da var det ingen kjære mor, jeg tok tak, Det er ikke noe tak, det er et minner. Hva er hemmeligheten? Det er ikke noe hemmelighet. Det er bare du som ikke vil innsjå det. Men jeg bare gikk ned. Jeg bestemte meg for å gå ned, det funket, jeg gikk ned. Og jeg gikk fra 120, og jeg veide meg i forrige uke nå, jeg har gått opp litt i jula, men jeg veide meg i forrige uke 87 kilo nå.
Så det har faen meg, det har vært ganske heftig bare på. Ja, nei, nei, ikke. Det er hyggelig, men ikke klapp. Ikke skryt av tjukke folk som går ned i vekt. Kjemperart. Hvorfor skal vi ha skryt for da? Åh, hvor flink du er. Du gjør grunnleggende grep for å overleve. Jeg har aldri sett en krigsfilm der folk hopper over i landmina, og så står sersjanten der og bare, yes! Dritbra jobba! Kjemperart. Tjukke folk som går ned i vekt. Når vi får skryt, vet dere hva vi får lyst til å gjøre? Vi får lyst til å gjøre det igjen. Det er sånn jojo-slanking oppstår. Fordi at vi, nå er jeg kommet til punktet at folk har sluttet å skryte med. Hva tror dere det savner? Skryt! Det er kjemperart. Men det er noe med det at vi lager unnskyldninger for oss selv til å være tjukk. Min var beinbygning. Mamma ga den til meg. Jeg fikk den gratis av mamma. Hun ba, ja, men du har kraftig beinbygning, Kevin. Ikke tenk på det. Kraftig beinbygning? Hun ba, ja, du har mer bein enn de fleste. Ja. Det høres noe mer ut som en genting, men det... Kraftig beinbygning, det finnes ikke, visst du? Det tyngste skjelettet som er veid av et menneske, 6 kilo. Det er da, 6 kilo. Så hva er resten av de 144 kiloene da, Kevin? Hæ? Hadde han pappa vært her i kveld, så han ropet fra bakerst i sand. Bernice, ditt feite svin! Men det jeg merket at etter det gått ned, jeg har blitt mer et rassør. Som jeg ikke har rettighetene til. Men det er jo fordi at jeg føler meg bedre, sant? Føler meg bedre, jeg dømmer folk, sånn som i dag når jeg tok flyene hit. Jeg bestiller meg bestandig nødutgangplass. Og en eller annen grunn så føler jeg at jeg må godkjenne hvem noen skal se på siden av meg. Det er sant? Jeg ser av og til folk og tenker, nei, nei takk. Og det er jo ikke min jobb. Jeg er jo ikke selskap. Men det kom i dag, så kom det ombord en fyr, og han var så jævlig overvektig at jeg tenkte, når han satt seg ned, innerst med døra der, og hun kjæringa kom og ga oss instruksjoner til hvordan du bruker den, så jeg hadde så lyst til å si, ja, men, se nå på fyren. Om han river opp den døra, han er jo en tropp. Det er jo ingen som kommer seg ut der. Så jeg ser at, faen, hvem er du til å dømme deg, jævlen? La han være i fred. Men jeg bidde rassøl. Jeg bidde et rassøl. Og så lurer jeg samtidig på, hvorfor jeg har mindre drage? For det er mindre jenter som er interessert etter jeg gikk ned. Men han Erlend sa til meg, en kompis av meg, han sa da, at før, når du var 150, så var du et nisjeprodukt. Så du ble oppsøkt av folk som liker den slags. Nå er du bare en ekkel fyr. Jeg savner jo ikke egentlig interessen. Det er jo bare hyggelig at noen har lyst. Sant? Men det sannheten er at jenter skremmer vett av meg. Det har de gjort i alle år. Jeg holder meg unna de. Fordi at, altså jenter er det eneste som har gjort mer religiøs. Fordi jeg har møtt jenter som har vært så ondskapsfull at dæmon er det eneste logiske forklaringen. Og det her var mens jeg var en dandy gutte, bodde i Trondheim. Jeg var nettopp i et single som fortjent. Og jeg skulle ut og møte jenter igjen. Og jeg møtte en jenter på Tinder, som er konkurssalg for kjøtt som ingen vil ha. Ja, det er sant. Og det haster, fordi at kjøtt skal ikke ligge utendørs. Og jeg møtte en jenta ute på byen, og hun var en tier. Tier i mine øyne. Og jeg ratet meg selv som en femmer. Så mitt umiddelbare spørsmål er, hva er problemet hennes? Og det skulle vi jo få erfare. Og det visste jeg under middagen, når vi satt og spist. Så kunne hun fortelle meg at hun hadde en syk eks. Det var derfor vi måtte
måtte sitte der vi satt. For jeg hadde ordnet oss en vinduesplass, men hun bare, nei, kan ikke vi flytte oss litt lenger inn I restauranten da? Jeg bare, hvorfor da? Hun bare, nei, jeg vil bare ikke sitte med vinduene. Jeg bare, ja, men hvorfor? Dumme med, klarer ikke å la det være, må spørre. Og så sier hun, nei, du skjønner det at eksen min, han jævlig sjalu ta seg. Og han kjenner mye folk, og han mye I byen. Så jeg tenkte, jeg tenker mer på sikkerheten din da. Jeg bare, hvem faen eksen din? Han utsi, eller? Hun bare, nei, jeg vet ikke. Jeg bare, ja, men han I Hells Angels? Hun bare, nei, jeg legger meg ikke bort, jeg kan jobbe med. Jeg bare, ok. Jeg bare, ja, men hvorfor har vi et problem med eksen din? Hvorfor han et problem I det hele tatt? Og hun bare, nei, jeg vet ikke. Jeg forstår det. Han bare nekter ikke å innse at vi ikke sammen lenger. Bare fordi at vi bor sammen. Ja, nettopp. Og da burde jeg gå I varselampe I høyet mitt. Men nei, nei, jeg vil ha pul. Jeg prioriterer pulingen mye mer enn min egen sikkerhet. Og jeg tenkte, ja, ja, men da får vi jo bare hjem til meg og søstra mi. Jeg bodde med søstra mi på den tiden, men ikke noe sånn weird. Vi hadde svær leilighet og hvert var det soverom. Og jeg tenkte, jeg skjønner ikke hvorfor jeg måtte forklare det, men jeg bare følte at en av dere dømte meg. Så. Jeg tenkte, vi får hjem til meg, null stress. Og så bare fortsette. Hun kunne fortelle meg at hun hadde to barn I en bonussetning. Vi hadde pratet eller på Tinder I to uker. Og så nevner hun på første daten at jeg har forresten to barn her da. Og det bare, oh yes, yay, supert, barn, yndlingsretten min. Og det sånn, det ikke skjemmes over ungene, ikke hold de hemmelig. Det har vi lest I aviser hva som skjer hvis du holder ungene hemmelig. Og jeg tenkte bare, hvordan kan det her bli verre? Jo, jo. Hun forteller meg at hun var plaget med analrifta etter fødselen av den siste unge. Og da tenker jeg, jeg googler jo da. Og det kan jeg, ikke google da. Dere får akkurat det dere ber om. Men jeg googler da, og det viser at det kjempevanlig å være plaget med analrifta etter en fødsel. Men det som ikke like vanlig, det å nevne det på første date. Så jeg tenkte at vi kobler ikke nødvendigvis like bra. Så jeg går på dass I ren jævla panikk. Og så ringer søsteren min, jeg bare, du må hjelpe meg, jeg må ut herifra, det fucking krise. Og søsteren min bare, ja, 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 jeg ringer deg, fem minutter, gi meg fem minutter. Jeg bare, ja, super, takk skal du ha. Legg på og tenk, nå ordner det seg. Og jeg raser ut av dassen der og tenker at nå blir jeg berget. Men så glemmer jeg jo at søsteren min jo et jævla fetthøl. Så 55 minutter senere. Vibrer deg I telefonen, og til gjengjeld så har søsteren min funnet på tidens historie. Hun sånn her, herregud, du må komme hjem, det krise. Typen min har klikket, han har knust alt, og han har slått til meg. Jeg bare, helvete, ja, jeg kommer en gang og legger på. Og date min bare, hva det? Jeg bare, nei, jeg må hjem. Typen, søsteren min har klikket, og knust alt, og slått til henne. Og da bare skiftet hun kjæringen helt. Hun skiftet helt karakter. Hun ble en helt annen person. Hun ble svart I øynene og bare... «Helvete! Jeg hater vold mot kvinnfolk! Jeg blir med!» Det har jo ikke meg I beregninga, og det jeg har glemt da jo at det var jo hun som hadde kjørt oss til den daten. Så jeg var jo avhengig av hennes bil. Så plutselig satt vi I bilen hennes, hun visste hvor jeg bodde. Så vi var på tur hjem, og hun kjørte så hun var stjert diesel. Og hun satt bare «Slapp av! Jeg kjenner folk!» Og så ringte to folk og ga de adressen våres. Når vi kom hjem, så sto det tre stykker og banket typen til søstra mi I innkjørselen. Og han skjønner jo ikke en dritt. Og han lå der med, Kevin, hjelp meg! Og jeg bare, Even, for Guds skyld, spill meg! Jeg savnet han, Even. Bra fyr. En bra fyr. Jeg møtte en tell jente etter det. Jeg helt meg ut på. Og det var jeg... Du vet når du møter mennesker, så bare kobler dere så fett det bra, at... Altså, det så god stemning mellom dere at... Om den ene parten hadde sagt etter en time, du, skal ikke vi bare flytte I lag, så hadde du svaret ja.
Det var den type stemning. Det var bare så jævlig bra. Og jeg innså veldig tidlig at faen, det her blir jo en med at jeg blir med henne hjem. Og så sa jeg til henne, du, før du tar med meg hjem, så vil jeg at du skal vite at jeg er en ganske kinky fyr. Jeg ville bare advare henne. Og hun bare, å, fortell! Og jeg bare, nei, av og til så smekker jeg den ræva, baby. Jeg gjør det. Smekker den ganske hardt. Og hun bare, å, jeg skal vise deg et par ting. Det neste vi gjør da, det at hun hiver meg i en taxi, og så fær vi ut til Fossegrenna i Trondheim, i en liten brakkerigg der, som heter for Klubb 4. Ja. Klubb 4 er en knulleklubb. Det er en nedlagt barneskole, så de har kjøpt opp, flyttet, og så har de laget knullerom. Og der gærninga møtes, og bare puler sånn som de vil, og det er jo fantastisk. Men jeg var jo ikke klar for det her. Jeg hadde jo bare smekket i ræv. Og jeg kommer inn der, og hun tar med meg rundt og viser meg, og helser på folk. Hun high-fiver med folk. Hun var tydelig en fast gjest i det her forretninga. Og hun tok meg, og hun bare, her er BDSM, og åpnet et rom, og inne der var det et svær berta som var lenket i et kors. Hun var lenket, hun var ikke spikret, det var ikke det. Men hun var lenket i kors, og så sto det en fyr bak henne og smekket henne med traktorkjettinget. Altså, det var ikke noe pisk, det var kjettinget, så han hadde vært støllet av et polsk vogntog. Og han stod og smekket ræva hennes, og det var blod der, og jeg var på tur å gripe inn før hun bare snudde seg og bare, her er din homo! Og jeg tenkte, jeg vil hjem. Men jeg og jenta, vi fortsatte å date, og det var dritbra. Hun åpnet, faen meg, døret. Hun åpnet døret, hun åpnet ræva mi. Å, det var... Jeg har aldri... kjent meg selv så godt som jeg gjorde i lag med henne. Og jeg tenkte bare, hvor skal jeg faen med det livet med? Fantastisk. Og så en dag, ut av ingen plass, jeg sto opp i morgen, skulle sende henne en melding, så finner jeg henne ikke. Finns ikke. Finner henne ikke på Facebook, ikke på Instagram, Snapchat. Jeg prøvde til og med på Vips. Nå var borte. Og jeg tenkte først, er hun død? Er det da? Nei, det er ikke sånn det funker, Kevin, at når du døer, så bare fjerner de alle sporene av det på internett. Hun har jo ghostet meg, sant? Hun har bare blokkert meg. Hun har ikke lyst til å henge med meg lenger. Og det er greit. Men hun har ikke gitt meg noen grunn. Så jeg ble knust. Jeg ble faen, jeg gikk i en dyp depresjon. Det er 2 uker hvor jeg bare drakk og holdt helvete og bare utagert som faen. Fordi at jeg fikk ikke tak i henne. Jeg ville bare ha en jævla grunn. Og så... fikk jeg en melding på Snapchat fra noen jeg ikke visste hvem var, og han skrev, hei, det er så typen til Aida. Jeg bare, oi. Og jeg bare, dude, faen, sorry, jeg visste ikke at hun hadde type, jeg visste det da, så hadde jeg jo ikke gjort noe annerledes, men det hadde vært greit å visste det. Han bare, nei, det går fint, det hele har vært planlagt av oss hele tiden. Og jeg bare, hva du mener? Og da kom det, tvisten. Han bare, vi setter inne på en del bilder og videoer av det og Ida i lag, og vi lurer på hva du er villig til å betale for at dette ikke skal havne på internett. Og jeg bare, presser du med for penger nå? Og han bare, ja, det er da det heter. Og jeg ble charmert. Vi hadde jo vært i lag i 4-5 uker. Det vil si at hun hadde tatt hele ferien sin og brukt den på å frame med og knulle med når hun egentlig ikke hadde lyst. Og filmet og tatt bilder så at de kunne presse meg for penger. Han har pimpet ut kjæringen sin. Jeg var charmert djupt, men samtidig livredd. Jeg ville jo ikke ha de videoene liggende på internett. Jeg var ikke klar for min lille Conradi der, sant? Så jeg må komme tilbake til dere. Og jeg ringte han som fungerte som manageren min på den tiden. Og jeg bare, du, det er krise. Og Ida, fucker meg over. De setter meg en del bilder og videoer som jeg ikke vil skal ha på internett. Hvor mye
kan vi betale det? Og han bare, ja, faen, det krise. Jeg ringde opp, jeg skal sjekke hvor mye vi har. Han ringte meg opp 2 minutter etterpå, og så sier han, vi fette blakk. Og jeg bare, hva faen gjør vi? Må jeg selge på Gjeroen? Må jeg ta opp forbrukslån? Hva er greia nå? Og han bare, nei, jeg har tenkt på det, Kevin. Vi gjør ingenting. Jeg bare, er du fette gæren? Nei, vi gjør ingenting. For her er greia. Jeg har sett Ida, sant? Hun er jævlig fin. Og i hvordan parallelt univers skader da ditt image? Hvis det ligger videoer ute at du knuller henne. Og jeg var sånn her, godt poeng. Og jeg følger selv litt tilbake til typen og ba, hei du, nå har jeg pratet, og vi er blitt enige at vi nekter å betale. Og han ba, er du gøl? Jeg ba, nei, jeg er ikke gæren. Jeg ba, hvis du vil ha en video liggende ute på internettet at jeg puler dama di, be my guest. Legg den ut, send meg linken, så skal jeg dele den selv. Og han jævelen gjorde det, faen meg. Åh, han gjorde det. Og tror ingenting skjedde. Ingen bryr seg. Det var 2017, sant? 2017. Hvis du ikke har liggende ut en knullevideo eller et nakenbilde, har du da en gang levd? Det er ingen som bryr seg, ikke sant? For når dere surfer porno, Når du gjør det, så surfer vi porno som vi har lyst til å se. Og hvis du da snubler over navnet mitt, så scroller du videre. Videoen ligger ute enda, du kan google det hvis du vil, men ikke gjør det. Det er en grunn til at det er en egen jobb. Men det gikk 2 uker før jeg hørte noe som helst om den videoen. Da var det en følger på Snap som sendte meg et screenshot av den. Og han bare, Kevin, er det her det på videoen? Og jeg så på bildet, og jeg svaret, ja, det er med. Og han bare, æsj. Jeg bare, det var nok noe hyggelig. Og han bare, nei, jeg mener ikke sånn. Men det er bare æsj å tenke på at jeg har runka til det. Den ser jeg. Men jeg flyttet hjem til nord etter det der. Jeg var sånn her, nå er det nok. Og det er klart, når du har levd i et par år med den her typiske, den her stereotype syken til kunstfolk og kulturfolk. Kall det kultur om du vil. Jeg er ikke enig i at det her er kultur, men det er noe greit. Men i hvert fall, jeg hadde den syken, jeg hadde den amfetamin, jeg hadde alt det her greiene her som gjorde at økonomien var ikke nødvendigvis topp, sant? Skåret ikke drithøyt. De fresa til meg til Nordbutikken, sant? Så jeg tok med meg kontantkortet mitt, så reiste hjem til Bodø. Og jeg skulle finne meg en plass å bo. Og når du er i den situasjonen, så kan du ikke velge å vrake. Så jeg flyttet inn i et kollektiv. Gammel tyskerbrakka. Det var et tysk generalhus i Stilledal. Der flyttet jeg inn i et kollektiv med 2 musikere og en irakisk badevakt. Irakisk krigsflyktning. Og han heter Moan, og han er faen med min favorittperson i det kollektivet. Uten tvil. Fantastisk mann. Han kunne ikke et ord engelsk eller et ord norsk, så han var automatisk en jævlig god lytter. Og Moan, han gønnet på, han vasket, han styret, jævlig hyggelig. Og han begynte på skolen i det sekundet han flyttet inn der, og lærte seg norsk i rekordfart. Men det som skremte litt, det var det han prioriterte å lære seg. For det han prioriterte var å lære seg å fortelle oss andre i kollektivet når vi gjorde noe feil. Sant? Når vi gjorde noe som var haram, altså synd i islam. Og det, for eksempel, hvis det står dagen der på, jeg står og lager egg og bacon, koser meg som faen, jeg har skrudd av ventilatoren, fordi at når du steker bacon, det er jo lukten du vil ha, sant? Jeg er jo ikke fett idiot, sant?
Så jeg står og mesker meg i osen og bare, å herregud, det drøpper. Og jeg bare har det fantastisk. Så ut av ingen plass og bare gikk døra på kjøkkenet og bare, puff, moen inn og bare, det er haram, Kevin. Du kommer brenn i helvete. Han sa da, det er ikke kødd. Han sa da hver gang, du kommer brenn i helvete. Og så med et sånn psykosmil i fjeset, som om han fant trøst i at jeg skulle brenne i helvete. Noe jeg tippet han gjorde. Og han gjorde det der slavisk. Men en gang vi fucket opp, så var han og minnet oss på at vi skulle brenne i helvete. Og senere den kvelden så var jeg ute på Nordlendingen pub i Bodø. Ærverdige Nordlendingen. Nydelig plass. Jeg får levert posten min dit. Så ofte er det. Og jeg var der på jakt. Jeg var ensom. Og jeg tenkte, hvor bedre kan du ende opp med at du får med noen hjem? Og jeg traff så det suset. Jeg møtte en jente der, og jeg charmerte henne ut av skoene. Altså, eller hun hadde mest av skoene. Jeg lovet at jeg visste hvor de var. Så jeg tok med, jeg charmerte henne en jente her, og, eller, dame. Dame er vel det rette ordet, kanskje. En godt voksen dame. Gammel røy. Pulverheks, kaller vi det. Pulverheks, kaller vi det på halsa. Hun var fette gira på å være med meg hjemme i kollektivet, og det også burde jo være i varsellampa, når en godt over 60 år gammel kjæring sier ja til å være med i kollektiv for å pul. Men hun var ikke tungbedd. Hun var sånn her, ja, jeg blir med hvis du har en lighter. Og jeg bare, ja, jeg har lighter. Eller om Moen har lighter. Han bruker den og han brenner flagg. Og jeg kan låne den. Så jeg tok henne med meg hjem og inn i kollektivet, opp på rommet mitt. Og inn rett ned i ei 20-senga som jeg har kjøpt brukt på Finn, fordi at det er en nasty jævel. Det er jo ikke en seng lenger, er det vel. Geir Lippestad hadde kallet det bevismateriale A. Han hadde tauet den jævelen rett inn i tingretten også. Kjenn dommer, den er stiv og ekkel. Nei, men det... Og jeg slengte henne Ranveig nedi, og, eller slengte henne ikke, jeg la henne rolig ned, for hun griser ofte, hun tar hensyn. Og legger henne rolig ned i senga, og så begynner vi det her utyske handling, sant? Det er ikke sex, det har vi blitt enige om tidligere, det er ikke sex. Sex er en fin ting, det jeg gjør er, det er friksjon, det er cellefusjonering, det er ikke bra. Og vi ligger der og gnukker og lager lyder, det er, sant? Vi koser oss. Vi har det dritbra, og ut av ingen plass så går døra på rommet, bare puff, moen inn og bare, det har jeg, Kevin. Du kommer brenn i helvete. Og Ranveig, hun er jo gammel skola. Hun er ikke vokst opp med det her, så hun var sånn her, hva er det der er? Har du en neger? Og jeg bare, ja, det er min. Og hun bare, skal han være med? Og da fikk jo Moen panikk. Han var sånn, nei, det er i hvert fall haram. Og i stedet for å bare snu og gå ut, så gikk han lenger inn i rommet. Han tok en usving inne i rommet. Og så fikk jeg øyekontakt, og ikke sant? Jeg var jo her, han så jo rett inn i ræva mi, når han... Stakkars krigsflyktninger kommer inn på rommet og så bare ser rett inn i ræva mi, får øyekontakt med meg, ser det her, og han er på tur ut, og jeg så da i blikket hans, han trengte ikke å si det, men jeg så da at han hadde faen meg heimlengsel. Det verste er at jeg og Ranveig, vi fortsetter å date. Date. Vi møttes, men vi ble enige om å møtes hjemme hos henne. Hun hadde jo et hus. Det var jo nedbetalt. Men det som var så fett, vi satte morgen, for hun følger jo opp veldig, sant? Ute og dreker oss hjern, og så hjem til henne, og så morgen etter setter vi og et frokost. Så ser jeg bare, på tavla hennes, så er det bildet av en dude, og jeg er sånn her, jeg bare, er det der av Mats? Og hun ba, ja, det er sønnen min. Og Mats er en jævlig god kompis som er...
Och det var ju helt nydligt för det är bara helvete, det förhållandet här är ju dritbra. Men det är historia till nästa show, va? Är den första stand-up-komikern så har en cliffhanger där. Jag måste bli enig med Mats om, kommer inte ha lov att fortälla. Men uka efter att, för vi, jag kan väl säga det så kort som att stämningen var ju inte dritbra. Så det måtte ju jag och Ranvi, vi var eniga om att vi må la det här gå. Och så gick det ett par uker så mötte jag Julianne, som är i lag med idag, som är förlovad med. Ja, och Julianne var dritfin, fantastisk jenta, helt nydlig. Och första gången jag såg oss tänkte jag, fan nog. Helvete, at jeg har med meg noe som kunne ha slått henne ut. Men vi koblet dritbra. Vi koblet, og vi bare, fra første dagen vi møttes, så har vi vært i lag. Og hun er sånn uhøflig fin, som jeg kaller det. Jeg bruker å se til henne av og til, bare for å få henne til å føle seg bra. Tenk du ikke om hvordan de andre jentene føler seg når du går ut av huset? Og hun bare, ja. Men hun er sånn her, folk tenker kanskje, ja, må være stas for han Kevin, som en average Joe, og være la meg så jævla fin dame. Nei, det er ikke stas. Det er et herk. Det er et rent helvete. Første gang jeg purte, så hadde jeg mer dårlig samvittighet enn jeg koset meg. Hun var sånn, herregud, hvor bra det her er, bare, herregud, du fortjener bedre. Og det er sånn, når vi er ute og går, jeg ser hva folk tenker. Når vi er ute og går i gata, og vi holder hender, og folk stopper, faen meg, når de ser oss. De er sånn her. Og jeg ser hva de tenker. De ser oss, og så tenker de, ha, hun jobber i kommunen. Og Gud forby. Gud forby at jeg et en saftis imens vi er ute og går i lag. Da kommer de bort og prøver seg på. De bare, å, det er så viktig jobb du er, ja, knallbra, ja. Supert. Å. Så snur de seg til meg, og de bare, har du fått en liten saftis, du da, hæ? Så heldig du var! Og jeg står der som en tomsing og bare, det er sjokoladestrø, det er sant. Nå har jeg lært meg masse, og Julianne, vet du. Lært meg om matlaging. Hun er vegetarianer, sant? Så det åpner jo ikke akkurat døret. Det lukker mange. Men nå... Det flytter inn også, sant? Lager mat, feiler, blir flinkere gradvis. Men nå trener meg. Trener meg, gjør meg bedre. Bare for å illustrere hvor jævla skjetten fyr jeg er. Første uka jeg flytter inn også. Jeg snikflytter inn. Tar med meg en og en eiendel. Det er sånn du snikflytter inn. Og for meg så var det enkelt. Det var fire ture, sant? En 20-senga, den måtte være igjen. Og jeg flyttet inn og så, og jeg er stand-up-komiker, jeg jobber ikke lenger. Så i ukedagene, jeg sitter bare i ro. Jeg lager en podcast av og til, that's it. Så har jeg ikke noe. Så jeg sitter i ro, mens hun jobber fast, og det irriterer vettet av hun. Klikker. Fordi at hun hater å stå opp på morgenen. Jeg elsker å stå opp på morgenen. Jeg er oppe sju hver morgen. Bare fordi jeg vil. Få med meg dagen. Og folk er sånn, hva faen er det du skal rekke? Ingenting. Men jeg liker å være våken. Og det hater hun. Så jeg sitter i stolen der. Første kvelden. Morgen. Kjem. Jeg sitter i stolen. Hun står opp. Og jeg legger merke til at det ligger en flatpakke. Stor jævla flatpakke i stua. Våres. Og jeg bare, baby, det ligger en flatpakke her. Og bare, ja, det er en sånn der en kommode, en sånn, samme type som står nede i gangen, og det er et helvete. Ikke faen om jeg blir å montere den. Jeg og Conny, vi brukte 2 dager sist, og jeg blir ikke å gå løs på den her. Det skjer ikke. Skjer ikke. Jeg bare, nei, jeg ser den. Jeg bare nevner da, for den ligger litt i veien. Så sier hun, jeg skulle bare ønske jeg kunne fære på jobb en dag, og så kommer jeg hjem og ser den ferdig montert. Og jeg bare, det har jo vært helt sinnssykt. Og så, sånn her danser vi alt og frem i 4 dager. Før hun får på jobb. Og jeg vet ikke hva som skjer om hun sender meg et signal, eller
at jeg har et mikroslag, men rundt lunsjtid så jeg sånn her, enn hvis jeg monterer det? Jeg jo tømrer. Jeg har jo verktøy til 200.000. Jeg får jo til det her. Og jeg pakker opp driten, og jeg begynner å montere den. Jeg bruker ikke mer enn et kvarter. 10 minutter kvarter bruker jeg. Like lang tid som Fellini bruker på en kebabpizza. Og jeg føler mestring for første gang på 4 år. Og den er montert. Hun kommer hjem fra jobb, kommer opp i stua og bare, nei, er den montert? Hvem er det som har gjort da? Og jeg står der bare, nei, jeg vet ikke. Og hun bare, så flink du har vært her, så puppen. Så dreier hun ned toppen, og så viser hun med puppen sin. Og jeg bare, baby, hva gjør du? Og hun bare, nei, du har jo vært så flink, jeg ville bare vise deg puppen min. Og jeg bare, det her er jo bare rart. Men nå, 2 år etterpå, alt jeg gjør hjemme er for å få se puppen. Hun trener meg som en hund. Det er sant. Jeg går rundt og vasker, støvsuger, jeg går tur med sølvkreene, jeg gjør absolutt alt. Bare for å få se puppen. Jeg lager mat, ja, lager vegetarmat med glede, med magi i øynene. Står og hiver bønner i gryta. En dag jeg lager favorittretten hennes, det er spicy vegetar lasagne. Og det er ikke noe problem å lage. Det er lasagne uten alt som er godt. Og jeg står, altså, spicy, det er bare at du har masse chili. Så jeg stod i en time og hakket chili og tenkte, fy faen, jeg skal se de her brøstene der. Helvete. Og jeg satte i ovnen, jeg hadde ferdig til en halvtime før du kom hjem fra jobb, for det er sånn du må gjøre det. Du må ta ut en halvtime før du skal ete, for lasagne er det varmeste stoffet som er målt på jordoverflata noensinne. Så du må time deg litt. Og det gjorde jeg. Alt var rett. Hun kom hjem fra jobb og opp, og hun bare, er det spicy? Jeg bare, ja, det er spicy vegetar lasagne. Hun bare, herregud. Jeg bare, nei, ikke vis puppen, du må smake først. Og hun bare, ja, jeg vet hva, jeg kjenner reglene. Og så satt hun seg ned, og så et vi lag, og dere vet jo, lasagne, ikke sant? Vi et oss uhøflig mett. Vi var helt jævlig. Jeg tenkte jo, når jeg laget masse, så har vi til et par dager. Fuck off. Din dumme satan. Helvete. Vi spiste absolutt alt. Og vi lå i hver våre sofa og drulta som 2 majonesdronninger. Ikke sant? Og hun lå i sin sofa og bare, Gud, så godt det var. Kjøp puppen. Og hun drog ned toppen og puppen. Til og med puppen var mett. Såg ut som en alkis som hang over et gelender og spydde og bare, pipplet ost ut av nippelen. Og jeg lå i min sofa med puppen. Det var et særs usexy øyeblikk, men det var kos for dem. Og en time etter så røys hun seg, og hun bare, jeg klarer ikke å holde meg våken lenger. Jeg går i dusjen, så jeg er fresh og fin, til vi går og legger oss. Så jeg bare, ja, gå. Jeg blir ikke å røre meg. Jeg var enda uhøflig mett selv. Og jeg ble sett han igjen, og etter en 10 minutter så skjer det som av og til skjer meg med. Det at jeg kan gå ut ifra normal stadium uten grunn. Ikke noe, jeg har ingen grunn til å gjøre det her. Jeg har ingen grunn til at det skjedde ingenting på TV-en som skulle tilsi at jeg ble da. Men av og til så kan jeg, ut av ingen plass, bli skikkelig instakåt. Bare sånn umiddelbart kjempekåt. Som om jeg blir stukket i kukene i Viagra-bia. Jeg har ikke noe grunn. Jeg vet ikke, det er sikkert mange gutter her som håper, ja, der ja, har vi en. Jeg har det, det ligger igjen, og det her skjedde da, og det passer dritdårlig. Og jeg var sånn, jeg røyste meg, og jeg hadde en enorm, eller ikke, jeg hadde en veldig gjennomsnittlig ereksjon, som var så intens at jeg kunne høre at blodet pumpet, og jeg var sånn der, det her er helt jævlig. Bare for å illustrere, det var et par sekunder der, jeg faktisk, inni høyet mitt, så rasjonaliserte. Jeg var sånn her, det er sånn her Ørjan Bure har da.
Det sant? Så kåt var jeg at jeg forsvarer hans handlinger. Skjønner dere hvor kåt det var? Jeg bare, nå må noe skje, eller så går det utover naboen. Og jeg tenkte, Juliane I dusjen. Hun jo så fin når hun dusjer. Så jeg sprang ned trappa og inn på badet og bare, puff, baby, jeg kåt! Jeg så kåt! Og hun snur seg jo på helvete. Og så har hun det blikket. Dere vet når fingrene går gjennom dasspapiret. Sånn. For det jævlig ekkelt, men samtidig litt godt. Og da vet jeg at hun gjør matematikken. Hvor flink han Kevin Møre? Og jeg har jo laget spicy vegetarlasagne. Jeg har kappet masse chili og holdt helvete. Selvfølgelig, hun kan ikke nekte med. Og hun bare, ja, greit, kom inn. Og jeg bare, yes! Hiver med klærne, hopper inn I dusjen. Og jeg tenker, logikken min hvordan kan jeg få like kåt som jeg på kortest mulig tid? Jo, jeg tar på kjempehardt og kjempefort. Mm-hmm. Så jeg går inn og bare, nye! Napper løs på de brøstene, og hun bare, au, det gjør ondt, kan du ro det ned? Og jeg blir selvbevisst, jeg skjønner at jeg har gjort en trivelig stund om til et overgrep for lenge siden. Så det dritdårlig stemning. Hun bare, ro ned, pust ut. Og jeg bare, ja. Ja. Ok. Jeg roet ned. Og jeg pustet ut. Og så tok jeg jo litt på tissen. Og jeg bare, og hun bare, ok. Ikke sant? Og hun bare, ok. Og jeg bare, Juliane, hvorfor roper du til fetta di? Dette rart. Og hun bare, Kevin, har du skjært chili? Så plutselig står jo hun med dusjhauet inn I seg selv og ser ut som en elgfødsel og bare herregud, det det ondeste jeg har kjent I mitt liv og jeg jo enda kåt så jeg står og venter runka nå det blitt greia våre vi har en chili I natt på skuffa pass kjeften I kjæringen så kommer røde per Og har lært meg masse. Som for eksempel å vaske nevene etter du har laget mat. Men vi altså, jeg 30, hun 28, vi har hus, vi har bil. Vi har alt. Og det, da det typiske, det at folk forventer, ja, når skal jeg få unge? Det sånn spørsmål vi får. Og greia at, jeg hater barn. Jeg gjør det. Jeg skikkelig hater de. Jeg har ikke lyst på de. Jeg ser ikke bruken I de. Hva skal du med en unge? Sant? Vi 2020. Du har ikke lov å bruke de til noe lenger. Og det å få et barn en jævlig pompøs handling, egentlig. Har du tenkt over det? Men en gang du får en unge, så sier du at det du sier at du har stått opp en morgen, gått inn på badet, og så har du sett deg selv I speilet og tenkt mer av det her. Hvem du? Hva skal du med I? Og der jo Juliane fett enig. Vi har ikke lyst på unga. Og jeg fra en familie. Det ikke alt som fungerer som det kanskje burde. Og jeg har en bror for eksempel. Han elsker unga. Han har gjort sport I å lage unga. 4 år yngre med ham, han har 4 unga. Det så jævlig mye unge der. Han sparer til et lite fotballlag. Og det har han sagt selv. Kill the leal. Ja, men det ikke Harry I det hele tatt. Men jeg skjønner ikke greia. For det sånn. Nå I sommer hjemme og feirer 55-årsdag til han pappa. Og så har broderen, han har med seg unge. Og han har skaffet seg, for anledningen, en fette ny baby. Sant? Han har timet det. Ja, hvis vi puler I dag, så kan det hende. Og han kommer inn døra med fette ny baby, box fresh, rett ut av eska. Og inn bare, så babyen, og alle bare, åh, babyen. Og jeg sitter jo der, og fette uinteressert. Jeg sånn, åh, jegermeister. Og så, jeger og cola, ja. Takk til Håksund. Og
Åh, håll käften din. Helvete. Hoppar inte långt, men jag ska greja att träffa det. Du vart förnärmad. Fick du besked om att det här blir filmat eller? Jag har inte betalt 20 000 kronor för att ha en megabyte med det trynet det på en video. Helvete. Ja, jag ska fortsätta. Hvis du lar med din jävla retard. Helvete. Satan og. Ja, det är det fina. Det fina med det livet här är ju att det är kort. Men ja, nok om det. Nok om barn. Jeg brukar massa unnskyldninger till att inte få barn. Jag insåg en dag att kan du inte bara vara ärlig och säga att du inte vill ha? För jag har brukt massa unnskyldninger. Jag brukte apokalypsen. Jag tror seriöst, men det är sant. Jag tror att vi är på tur. Det är ju inget tvil. Det är ju inte jag som har funnit upp där. Jag tror världen blir å gå under. Nej, nej. Folk som har peiling säger det. Og derfor vil ikke jeg føde inn en unge i det her helvete. Skal jeg begynne å spare? Skal jeg begynne å gi unge min blikkboksa med mat i bursdagsgaven? Nei. Jeg bruker det som en unnskyldning. Jeg bruker mobbing, fordi at unger kan være jævlig mot hverandre. Det vet jeg alt om. Jeg har vært på begge siden av det der. Ja, ja. Det har jeg ingen problemer med innrømme. Jeg har masse unnskyldninger til å ikke få barn. Men sannheten er at eneste grunn til at jeg ikke vil få barn er at jeg ikke er voksen nok. Og det vet jeg, fordi at jeg 30 år, ja, greit, hus, ja, ja. Men jeg fortsatt han fyren som av og til prøver å suge seg selv. Jeg da, og alle guttene i rommet her har på et tidspunkt prøvd å suge seg selv. Men jeg prøver enda den dag i dag, og det tar jeg som et tegn på at du skal ikke ha noe barn. Det er jo åpenbart. Kan ikke føde en unge inn i huset der han pappa prøver å suge seg selv. Se deg før det, og Juliane er på jobb, og jobber på jokeren. Hvis hun har senvakt, hun er på jobb, og jeg er alene hjemme, og ungen er lagt seg, og jeg sitter i stua, bare lurer på om jeg greder nå. Kanskje det her er kvelden? Og jeg sitter og bøyer meg, og så kommer Niklas inn i stua og bare, pappa, hva gjør du? Og jeg bare, kom inn, og så dytter du han pappa i nakken her. Det er jo ikke sånn at en unge skal vokse opp. Det er jo åpenbart. Så er det da at jeg elsker det livet jeg lever. Jeg lever, faen meg, noen vil kalle det svært giftig liv. Men jeg elsker det. Jeg elsker hvert sekund. Det begynte, hele begynte. For 7 år siden jeg gjorde en, begynte med stand-up, og jeg ble boket til min første gig uten buss. Det var i Hammerfest. Ja, ja. Hammerfest. Og jeg bodde i Trondheim. Jeg har hørt om Hammerfest, men jeg trodde ikke det var ekte. Og det skulle jeg få erfare. Hammerfest, det finnes i aller høyeste grad. Og de ringte meg og ba, ja, vil du komme hit og gjøre stand-up? Jeg ba, selvfølgelig. Jeg kommer en gang. Og de ba, ja, vi kan ikke betale så mye, men vi kan betale for flybilletten. Og så jeg prisen på flybilletten, så følte jeg meg som en jævla rockestjerne. Og jeg reiste oppover, og jeg husker jeg ringte om mamma og pappa, så sa jeg, jeg slutter på skolen, jeg skal gjøre stand-up på fast basis. Jeg skal leve av det her. Og pappa var jo sånn, du er fette idiot. Og mamma var sånn, herregud, så bra, Kevin. Det har du fortjent. Gjør da, reis ut og opplev ting. Det har du fortjent. Du som har jobbet så hardt på denne tida, så har jeg gjort stand-up i 3 måneder. Men jeg reiste oppover, og jeg hadde faen med selvtilliten. Det var det eneste jeg hadde. Koffert full av selvtillit. Og jeg gjorde showet der. Det var dritgod stemning. Det var fantastisk. Lokalaviser trillet treeren. Og bare, det kunne bare ikke vært bedre. Og jeg sto i barn etter showet og var kongen på haugen. Og jeg bare sto og nikket til alle som hadde vært. Og de nikket usikkert tilbake. Og jeg koset meg. Jeg følte, her skal jeg leve. Og så kom det en jenta bort med. Hun pratet til meg, og ja, det var med å prate. Jeg dobbelt sjekket, for hun var litt sjælød. Men det var ingen annen der. Og jeg bare, det er med. Og hun prøver. Hun flørte. Jeg oppfattet som flørting. Jeg er dårlig på å oppfatte flørting, men hun sa, har du lyst til å pule? Og jeg bare, ja, jeg har tid.
Så jeg bare vent litt, jeg skal bare hente tingene mine. Så stakk jeg backstage og hentet skitten min, og jeg kom ut igjen, og der sto og klinet med en annen fyr. Og jeg ble umiddelbart knust. Helt jævlig. Fordi 5 minutter når jeg pratet med henne, så er jeg rekt å forelske meg. Men jeg kom ut, sto der og bare råklinet med fyren. Jeg bare, fuck henne der. Fuck henne. Jeg gikk backstage igjen, og jeg drakk opp rideren min. Og bare for å illustrere, rideren min i dag 4 øl. På den tiden, nykommer i miljøet, så var rideren min 12 korona og 1 liter med Jägermeister. Og jeg drakk som en gud. Og jeg fullført hele rideren, og blekka jo selvfølgelig halvveis. Og det var ganske jævlig. Jeg ble hevet ut derifra fordi at jeg begynte å pelle tapetet av veggene. Og de ansatte hadde blandet følelser for den situasjonen, og den ser jeg. Så jeg ble hevet ut, og når jeg kommer ut derifra, så står hun utfør. Står hun kjæringa bare, hvor det ble av deg? Skulle ikke du være med på narspill? Og jeg bare, nei, det så noe ut som du fant andre deltakere til lugubre narspillet ditt, jævla hora. Hun bare, hva du snakker om? Jeg bare, nei, ikke spill dum, ditt fetter. Jeg så jo du sto og klinet med en annen fyr i barn. Og hun bare, ah, tenker du på typen min? Jeg bare, hæ? Og før jeg får gått i diskusjon en gang, så kommer typen sprengende. Eller han kommer skippende. Han spankulerer i full fart. En pittliten fyr. Lavere enn hun. Hårløs, deilig liten jævel. Og han er så lett i steget. Du ser at han fyren her, han har ikke noe forbrukslån i Bank Norwegian. Han har ingenting. Han jobber i gass, og han har det perfekt. Og han kom bare bort og bare, hvor det ble jeg deg? Skulle ikke du være med oss på narspill? Og jeg bare ser på kjæringa, og hun bare, jeg ser at du er forvirret, men saken er den at jeg og typen min har en avtale der vi har lov til å ha sex med andre mennesker. Og jeg ser på han, og han er sånn. Og så tenker jeg, jeg må jo oppleve ting. Mamma sa det til meg. Så jeg ble med i, hoppet inn i taxien, jeg ble med i oppover, og jeg tenker på, mamma sa det, mamma sa det, mamma sa det. Jeg må oppleve ting, jeg må oppleve ting. Dette er en av de tingene. Jeg tror ikke det var det mamma mente. Men jeg husker ikke helt gangen i det. Jeg var ganske dritings, men når vi kom inn døra der, så gikk det veldig kort tid fra vi kom inn til vi alle tre var på soverommet, så var jeg, Kevin fra Halsa i Meløy, i en god gammeldags trekant. Hæ? Tenk på da. Der jeg kommer ifra, er det ikke folk nok til en trekant? Men mindre du går løs på familien. Og det er onkel sin greie. Det går ikke han i næringen. Og, men jeg rocker det som faen, for jeg har sett masse filmer med det. Og det var perfekt stemning. Alle var fette. Det var bare dritbra. Han var der, hun var i metten, jeg var her, og vi high-fivet over henne. Det heter Eiffeltårnet. Ja. Hvis du ikke er bereist i verden av menage og toi. Og det er spansk, for trekant. Og alt er bare bra. Vi begynte litt dumt. Vi begynte fordi at vi støta samtidig, og det må du ikke gjøre i denne stillingen, fordi at hun ble som en sånn kjøttbasert trekspill imellom, som er sånn... Sant, dere skjønner. Men etter hvert så fikk vi dynamikken til å stemme, og det var... Og vi bare koset oss masse, og hun kjeftet litt, hun var litt sånn kjeftet og litt sånn brutal av seg. Så hun tok tak i typen sin, hun tok kveldtappene, og så sa hun, gå ned på meg. Og han bare, ja, domina. Så jeg gikk ned på, og da var jeg sånn der, ok, nå er han der, så da må jeg opp hit for å finne munn. Så jeg var på tur, veldig graciøst, på tur opp i senga, og hun bare, nei, nei, Og jeg bare, hva skjer? Har jeg mestet noe? Og hun bare, nei, nei, pull typen min. Og jeg bare, hva behager? Hun bare, du hørte hva jeg sa, pull typen min. Og så snur han seg og bare. Og så gjorde jeg da. Og... ja, for mamma sa jeg skulle oppleve ting også. Og det er ikke det, det går greit. Helvete, hvem bryr seg om jeg puler en fyr i Hammerfest, men det gikk bare fint. Det var dritgod stemning. Det var fette kos. Og jeg skal være ærlig med dere, jeg har pult mye styggere jente enn han fyren der. Han tok åpenbart mye knebøy. Han var, faen meg, det beste ræva jeg har sett. Og
Ja, det sant. Jeg vil ha flyttet inn I den ræva. Jeg vil ha fremleid den med skryt. Og greia at jeg dritings på det her tidspunktet. Og det som når jeg dritings, ting funker. Men jeg har ikke sjans å fullføre. Aldri. Når jeg full, jeg har ikke sjans å komme. Unntatt den kveld. Hva sier du om meg, spør du? Jeg har ikke peiling. Men jeg var der, ikke sant? Gutter, vi vet hvordan vi når vi kåt. Vi tenker jo en ting. Jeg må komme. Ikke sant? Og jeg innså at jeg blir faen med å komme. Men det som skjer etter du har kommet, da du jo kjemperasjonell. Sant? Og jeg var der. Jeg sa det. Jeg husker jeg ropet det. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ropet det, fordi at alle blir jo skjønne da. Men jeg bare, jeg kommer. Og så bare, nei. Og jeg drog meg ut av han fyren, og jeg så I øyet, og øyet skrek, jeg skrek, alle, og det var helt jævlig. Og jeg stakk derifra I ren panikk. Sant? Hva har du gjort, Kevin? Du han fyren som reiste Hammerfest og pulet gutta uten kondom? Ja, tydeligvis. Så jeg da. Og jeg har skjemtes I 7 år. 7 år jeg skjemtes. For denne jævla historien. Men jeg tenkte, faen, hvem I helvete bryr seg? Ingen bryr seg. Og jeg ville ha gjort det igjen. Jeg møtte han i kveld, så jeg sagt, I kveld tar du med. Men greia at jeg bruker den historien I dag. Jeg bruker den ikke bare på scenen, men jeg bruker den også når jeg svarer på mailer. Fordi at dere som I kveld, dere jo over 18. Dere høvelige voksne mennesker, ferdigutviklet. Så hvis dere har noen klager etter I kveld, så kan dere sende meg en mail på kevin.kildal@gmail.com. Sant? Og jeg forventer, jeg får som regel et par mailer da. Og det som regel fra eieren som heter Hege, fordi at hurpe heter som regel Hege. Jeg vet ikke hva, men de det. Og det sånn type mailer sånn, hei, jeg var på showet ditt I kveld, og det var ikke min type humor I det hele tatt. Jeg synes det bullshit det der du sier om Ørjan Bure. Jeg tror det noe dere har funnet opp for å få han til å selge mindre billetter, men nå selger mer enn noensinne, så haha, jokes on you. Lyden var for dårlig, og jeg synes ikke du var I form, og du promoterer narkotika alt for hardt. Jeg vil gjerne ha pengene igjen hvis du kan vipse på det her numret. Takk skal du ha. Ikke sant? Send meg gjerne en sånn mail, så skal jeg printe den ut og makulere den på mandag. Men jeg har også en del fans I alderen 14-15 år, og de motherfuckeren der, de ikke nådig. Det ikke den type mailer jeg får ifra de. Det ikke noe konstruktiv kritikk, det ren jævla hatmeldinger. Sant? Det den typen. De feite rødhåret og svine hater det! Jeg skal brenne alt du glad I! Din rødhåret kuk, du har ikke noe sjæl! Jeg har ikke noe sjæl! Det et rykte som går om folk som har rødskjær I skjegget eller håret sitt. Vi har ikke noe sjæl! Og det vil ikke jeg høre! Det vil ikke jeg høre! Jeg vil ikke høre det fra en 14 år gammel drittunge på mail. Jeg vil høre det fra en psykolog eller en prest, en fagmann, sant? Ja, vi har gått gjennom prøvene, det viser at du mangler sjel. Ja, det forklarer jo alt. Ikke sant? Men jeg vil ikke høre det fra William, sant? Og før I tiden tok jeg til med de mailene. Jeg har vært lei med når jeg fikk de, men nå I dag så svarer de. Og da bruker jeg Hammerfest. Jeg bare, hei William, takk for fin mail. Jeg liker ditt liberale bruk av caps lock. Jeg har gått gjennom det du har sagt. Jeg har tenkt litt på det, og jeg helt enig med det. Jeg har ikke noe sjel. Men det har jo ikke noe med rød farge I skjegget mitt å gjøre. Det rett og slett fordi at sjela mi ligger igjen I et rævelig Hammerfest. Tusen hjertelig takk for meg. Ingen Twitter, ingen gränser. På en bild är skönt helt ut med unga och familj. Så styra höjligt, det var så det jag hade tänkt till. Pröv att sälja där någon vill ge på en. Historia så mörk att det finnar mig sig fram. Har bara vagit mina och I pann. Och vakna upp med rar fingret igen. Skamlös.